Ja, vi skal nå lære noe som heter binomiske forsøk. Binomisk betyr, eller binomiske forsøk, det er forsøk som har to alternative utfall. Enten kan det ene skje, eller så kan det andre skje. Det binomiske forsøket vi skal ta for i dag, det er å kaste en tegnestift i lufta, og se hva som skjer om den lander opp eller ned. Og da innfører vi først to hendinger. Den ene hendingen kaller vi for O, og kaller den for spissen blir liggende opp. Den andre kaller vi for N, og sier at det er spissen blir liggende ned. To hendinger altså. Og sannsynligheten for hver av de hendingene, blir som følger. Sannsynligheten for at O inntreffer, den kaller vi for liten P. Og det betyr jo at sannsynligheten for at N inntreffer, som er det motsatte at O inntreffer, den blir 1 minus P av O, eller 1 minus liten P, om du vil. To hendinger altså, med hver sin sannsynlighet. Så spør vi, hva er sannsynligheten for at hvis vi kaster tegnestiften 6 ganger, så er vi 6 uavhengige forsøk, hva er det sannsynligheten for at O inntreffer i de to første forsøkene? Det vil si at spissen blir liggende opp 2 ganger, og så ned de 4 neste gangene. Og den er grei å regne ut. Det er det samme som, det kan vi skrive som P av O, O, N, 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 om vi vil. Det vil si sannsynligheten for først opp 2 ganger, så ned 4 ganger. Som er den samme sannsynligheten. Det kan vi skrive på flere måter. Og hvis vi bruker tallet for sannsynlighet som vi hadde fra i sted, liten P, så blir dette her som P ganger P, ganger 1 minus P, ganger 1 minus P, med 4 ganger. Eller om vi vil, så kan vi skrive det som P i andre, ganger 1 minus P i fjerde. Altså sannsynligheten for at O inntreffer 2 ganger, P i andre, ganger med sannsynligheten for at det ikke inntreffer de neste 4 ganger. Et annet tilfelle som er nesten likt, er hvis vi skal finne sannsynligheten for at O inntreffer i forsøk nummer 2 av 5. Sannsynligheten for det skriver vi på akkurat samme måten. Vi kan skrive det som N, O, N, N, O, N. Og regne ut sannsynligheten for at den ikke inntreffes, og at den inntreffes, og ikke inntreffes, og så videre. Og det skriver vi som akkurat samme måten. 1 minus P, gange P, gange 1 minus P, gange 1 minus P, og så videre. Og vi ser at resultatet blir akkurat det samme. P i andre ganger 1 minus P i fjerde. Det vil si sannsynligheten er akkurat den samme for at O-en skal inntreffe de to første gangene, og så ikke de fire neste. Eller at det skal inntreffe i forsøk nummer 2 og 5, men ikke de andre. Og det er flere mulige måter som gir akkurat den samme sannsynligheten. Hvis vi regner på det eller teller på det, så finner vi ut at det er nøyaktig 15 mulige kombinasjoner der O inntreffer 2 ganger. Det finner vi med hjelp av binomialkoeffisienten. 6 over 2. Det vil si vi gjør 6 forsøk, og 2 av de skal inntreffe. Hvor mange mulige måter kan vi velge ut 2 blant 6? Det kan vi gjøre på 15 måter. Hvis vi da egentlig er på jakt etter hva er sannsynligheten for at hvis vi kaster tegnestift 6 ganger, hva er sannsynligheten for at den lander opp 2 ganger og ned 4 ganger, uavhengig av hva rekkefølge det blir. Da vet vi at da har vi den samme sannsynligheten P i andre ganger 1 minus P i fjerde 15 ganger. Og vi regner det ut akkurat sånn. Vi kan skrive det som P av stor X lik 2, som betyr at hendelsen vår inntreffer 2 ganger. Den er lik 6 over 2, som er det binomialkoeffisienten, gange med P i andre, som er sannsynligheten for at det inntreffer den ene gangen, gange 1 minus P oppe i de fjerde, som er sannsynligheten for at det ikke inntreffer de andre 4 gangene. Det kan vi gjøre om til en generell formel hvis vi vil. Og vi kan skrive binomialformelen, kaller vi det for, som P av stor X lik K, der K
K er antall ganger vi vil ha suksess, kaller vi det. Ja, den er lik binomialkoeffisienten n over k. N stender for antall ganger vi gjør forsøket. K stender for antall ganger vi får suksess. Ganger med p, som er sannsynligheten for suksess, opphøyd i k, som er antall ganger vi vil ha suksess, ganger med den motsatte sannsynligheten, 1 minus p, opphøyd i resten av forsøkene. Og resten av forsøkene, hvis vi har hatt k blant n, jo, det er jo n minus k. Og der har vi binomialformelen.